Okay, hur börjar det lära för sig något? Arg! Okej. Herregud. Nej! Herregud! Liksom ut som noen ble myrdet her inne da. Hvis naboen ikke kommer og banker på, så blir jeg faktisk overrasket. Herregud. Nei, jeg kan ikke spille mer. Jeg kommer til å... Nei. Are you crying? Oh, hey. Are you spooked? Spooked by Spookhaven?